Ved å passe på at ingen uvedkommende lytter eller har tilgang til skjermen din når du er på hjemmekontor eller på jobbreise, vil du kunne avverge at kommunens informasjon eller personopplysninger havner på avveie. Dette er viktig fordi informasjon kan misforstås, tas ut av kontekst eller misbrukes, slik at kommunen eller enkeltindivider blir skadelidende. For å unngå en sånn situasjon skal du alltid strebe etter å jobbe et egnet sted hvor du er sikker på at andre ikke kan lytte eller se skjermen din. Hvis det er vanskelig, er det ønskelig at du følger tre råd. 1. Sørg for at du har innsynsfilter, så at ingen andre kan se skjermen din. Gjerne sjekk med IT-avdelingen din om du kan få tilgang til et sånt filter. 2. Bruk hodetelefoner med mikrofon. Sørg alltid for å være bevisst på hva du snakker om i telefonen eller i Teams-møter hvis du har andre rundt deg. Du vet aldri hvem som lytter og hvor lett informasjonen kan plukkes opp og bli misbrukt. Det siste, lås alltid dine digitale enheter når du ikke bruker dem. Ved å være bevisst på hva du sier høyt, bruke innsynsfilter og hodetelefoner, samtidig som at du låser dine digitale verktøy når de ikke er i bruk, begrenses muligheten for at kommunens informasjon eller personopplysninger havner i hendene på andre som ikke skal ha tilgang. Takk for at du tar din del av ansvaret. Nå ønsker vi å utfordre deg. Hva skal du helt konkret gjøre den neste måneden for å bidra til å styrke sikkerheten i din kommune?